Det er Lage Fossheims begravelse i dag. Hvordan vil du minnes Lage? Det er todelt. Først og fremst så vil jeg minnes han som en venn gjennom 30 år. Og dernest også som en kollega. Både som musikervenn og senere også de siste 5 år hvor vi jobbet sammen i Dron og Trom. Folk kjenner han jo, altså scenepersonligheten hans. Hvordan var han som privatperson? Han var veldig til stede, og han var veldig altoppslukende i forhold til de ting han følte var riktig. Og så var han, hva skal jeg si, veldig... Han fylte rommet på en fantastisk måte. Og så er det jo dette som mange har sagt, men som var så veldig tydelig for han, det at han så alle. Og så fargeklattene i den grå massen, og har jo også hjulpet veldig mange fram på veldig mange felt. Husker du sist gang du møtte han? Ja, det gjør jeg. Det var etter at han ble syk. Men det var fortsatt et, på sett og vis, et godt minne, fordi selv da fortsatte han å dyrke gleden og også humoren. På hvilken måte klarte han det? Nei, blant annet så var det sånn at han... Jeg tror han visste at han hadde begrenset tid igjen, og valgte vel å konsentrere seg om det positive, og heller ha opplevelser som kunne gjøre livet hans enda rikere, i stedet for å fokusere på det som han visste måtte skje. Og han... Rett etter at han fikk beskjeden, så holdt vi på å bli truffet av trikken, og da klarte han faktisk å le ganske godt av det, og sa det var bare det som manglet. Så han klarte å holde humoren oppe, selv om det kanskje var en tung periode? Absolutt. Espen Lind, det er Lage Fossheims begravelse. Hva var ditt forhold til Lage? Jeg kjente han Lage i nesten 20 år. Han har vært en veldig god både venn og samarbeidspartner gjennom de årene. Har han på noen måte inspirert deg musikkmessig? Ja, altså den suksessen som Monrose opplevde på 80-tallet var jo egentlig fenomenal, og er vel sånn i historien kun overgått av A-ha. Så det er klart at de bragdene som han står for, dem var ekstremt inspirerende både for meg og alle norske musikere på 80-tallet. Hvordan vil du huske ham som person? Jeg hadde et veldig ålreit forhold til Lage gjennom mange, mange år. Og det er ikke så lenge siden jeg hadde glede av å jobbe med han, for at jeg hadde en svær konsert i Tønsberg Kulturhus i fjor sommer. Og det var det Lage som sto for. Så da fikk vi nærkontakt igjen. Det var jo litt til og fra, men jeg kommer alltid til å huske Lage som en raus, talentfull ståpåfyr. Han hadde jo så mye energi at det ble nesten svimlet i hver nærheten. Han var en fantastisk menneske. Hvordan var det første møtet ditt med han, husker du det? Mitt første møte med han, det må ha vært... jeg kjenner jo de gutta som lagde den berømte videoen, den Sunday People. Så jeg tror det var... på den tida der, det er ikke godt å si, tida har gått så fort at akkurat når, det minnes jeg ikke, men det må ha vært på den tida der. Der Vågan Lage Fossheims bisettelse, hvordan vil du huske han? Ja, Lage, han var jo så var det engasjert i den hjelten drev med. Og han, Lage, han var drivet med så mye rart, vet du, jeg har kjent den i over 30 år, så jeg har møtt den i forskjellige sammenhenger. Han var alltid like ivrig og engasjert. Så det var ikke noe problem å prate med Lage. Mange som har beskrevet han som en humørspreder, er det? Ja, det var smittende måten han var på, vet du. Og så var han jo så stor i kroppen, og liksom, du kunne ikke unngå han, vet du. Så delte jeg rommet med Lage, og det var alltid like moro da, for det... Prate jo på alt mulig annet, hadde jobb, vet du sant? Og han hadde jo greier på alt mulig rart, da. Og sitte i en garderobe og vente i 4-5 timer, det er jo
Han vet hva man lager. Jeg gjorde det senest i februar. Så jeg ble jo helt kjempesjokkert. Jeg hørte at laget var dårlig. Da. Laget, sier jeg. Det en Øyvind, nei, det en laget som var dårlig. Så jeg har ingen til å prate med han. Men det største jeg så her da,